student I Åse. Jeg heter Julie, og jeg sommerstudent I Åse. Studerer I Trondheim, begynner I 5. klasse på bygg- og miljøteknikk. Dette mitt område som sommerstudent her. Og jeg går på bygg- og miljøteknikk på NTNU I Trondheim. Og begynner I 5. klasse til høsten. Ja, nå kan du bli med meg og se på arbeidsplassen min, så skal jeg vise deg noen av arbeidsoppgavene jeg har her I sommer. Ja, her sitter jeg til vanlig. Driver med litt forskjellig. Hadde gjort en god del med en kostnadskalkyle, så har jeg gjort en tilstandsvurdering. Og så har jeg vært en god del ute på prosjekter, på befaring, og se at kontrakten holdes, og at fremdriften som den skal være. Jeg har tidligere hatt sommerjobb på entreprenørsiden I byggeprosjekter. Denne sommeren det jo jobb hos Åse og få være med på bygg her I siden. Veldig, veldig spennende, og det kult å kunne følge flere prosjekter I ulike faser, og jeg føler det veldig bra for læringens del. Ja, Åse virker jo som en veldig trivelig plass å jobbe på. Mye hyggelige kollegaer, og jeg føler allerede bare etter et par uker at jeg har senket skuldrene og måtte føle meg godt I møtetatt, så det veldig, veldig positivt.